kjære kunnskapskåte kamerater til programmet som er oppkalt etter kikkertens tynne tante, kontaktlinsens nesebatterte nevø og øyets egen protese, Brille. Hjertelig velkommen! Med oss i dag har vi en stjerne fra det medium som evolusjonsmessig er for TV, det apen er for menneske, nemlig den primitive radioen, radiostjernen Steinar Sagen! Hjertelig takk. Vi har også med en ung og fremadstormende komiker med jødisk bakgrunn, som har fått bli med fordi vi fikk ordre fra den verdensomspennende jødiske konspirasjonen som styrer mediene om at hun måtte være med. Og det får være greit, det vel, Cecilie Steinmannes! Han har spilt bass i bandene Akutt innleggelse, Oslo Motherfuckers, Anal Babes. Og nå selvfølgelig Turboneger, endelig er han her hos oss, NRK 3s første fiolinist, Thomas Seltzer. Hans store styrke er at han aldri gir seg. Hans svakhet er at det er umulig å fjerne ham fra det setet han har okkupert i Brille. Han kaller seg selv Skiens svar på Porsgrunn, Bård Tufte Johansen! Velkommen, kjære venner. Så hyggelig å ha deg. Du er debutant, Cecilie. Jo, takk for det. Hva var din styrke på skolen? Hva kan vi vente oss her i dag? Hva er du god på? Jeg var ikke god på så veldig mye. Jeg var god på alt hvor jeg kunne få lov til å snakke. Ikke så god på papiret. Og så fikk jeg faktisk sekser i gymnastikk. Næsj! Ja. Nei. Sekser, du er rett og slett ganske atletisk. Jeg er alt annet enn atletisk. Jeg flørtet med gymlæreren. Og sånn fikk du en sekser? Ja, han var veldig ung, og det passet helt perfekt. Jeg jogget når han så på meg, og når han så en annen vei, så... Og så det der joggetrikset. Men det er jo så kjedelig nå, for nå kan man jo ikke flørte med gymlæreren lenger. Så hvorfor kan man ikke gjøre det lenger i dag? Nei, for nå blir de... Å, gymlæreren blir satt i fengsel og sånn. Det er umulig. Helt umulig å få sekser i gym for jenter lenger. Det var det som var å flørte den gangen, jeg skjønner. Thomas Seltzer, hjertelig velkommen hit. Takk skal du ha. Litt spesielt for deg å være på NRK 1, eller? Det er veldig spesielt. Jeg blir fylt med ærefrykt, og jeg tenker at en dag, når jeg blir ca. 60, for jeg må jo innom NRK 2 på veien. Ja, ja. Og så det. En dag så kommer jeg til å være her når jeg er 60. Tenk på det. Så dette er for meg livets venteværelse. Vente på at livet skal begynne. Ja, det er sant. Ok, også Steinar, velkommen til deg også. Tusen hjertelig takk. Har du? Ja. Er det noe nytt med deg? Er det noe som har skjedd siden sist? Om det er noe nytt med meg? Ja, på noen som helst måte. Noen nye sykdommer. Nei, altså, jeg har siste runden min med hår, som du kanskje... Ja, det ser jeg. Ja, det er liksom neste gang jeg klipper meg, så klipper jeg meg for godt. Så du vil aldri få se meg igjen med så mye hår. Ser veldig bra ut da. Det ser kjempebra ut. Tusen hjertelig takk. Det blir altså siste gang. Men du, det som skjer når håret synger på siste vers, og det vet jeg selv også, så begynner det å krølle seg litt. Ja. Det er dødsdansen til håret på håret. Jeg roper om hjelp, eller er det en ekstravagant performance før alt er over? Det er bare så trist at det er så tjukt og godt rundt. Er så tjukt? Faen, dette vet du alt om, Harald. Hæ? Hva mener du? Det var noen på Twitter som sa etter et program her at Bård Tufte Johansen har så elendig sveis. Og da ble jeg sånn, men det er ikke noe sveis. Det er en antisveis. Og tror du at jeg skal gå inn til frisøren, jeg har fått kritikk for sveisen min, prøv å finne på noe. Sånn at dere kan gjøre til dette her. Jeg siterer meg altså. En kjempegjeng, det er klart for dagens første oppgave. Nå skal dere komme hit og bli med meg inn på soverommet til det norske folk. Se på dette! Vi har fått meningsmålingsinstituttet Norstat til å stille det norske folk følgende spørsmål. Hva har du vanligvis på deg om natten når du sover? Overdel og underbukse? Kun underbukse? Ingenting? Kun overdel? Eller pyjamas/nattkjole.
Ja, dere skal nå finne ut hva det vanligst at det norske folk sover I. For å begynne med dere som sitter her, hva det du sover I om natten, Steinar? Jeg bare på med nattlue, det det eneste jeg har. Ja. Så naken og så nattlue, sånn topp med duske greier. Ja. Det for det veldig befriende, og så får man varm på det tynne skolten av, vet du. Men vil ikke den bli vridd og dratt? Jo, den vil bli vridd. Den blir vridd I løpet av natta, så det et problem da. Så jeg har jo fått sånn strikk. Så det veldig greit. En kyse egentlig da, du vel? Nei, kyse, kall det hva du vil. Jeg kaller det, jeg velger å kalle det kyse. Nei, jeg må innrømme at jeg sover vanligvis I boksershorts, elastisk boksershorts. Elastisk, ikke sånn ikke-elastisk boksershorts, nei. Nei, for før så var det sånn silkeboksershorts, aldri brukt. Det sånn Benny Borg-truse. Men heter det truse når det for herrer? Ja, hva synes du, Cecilie? Truse. Jeg sier ikke truse. Truse synes jeg ekkelt. Ja, det synes jeg. Generelt lurer folk på nå, eller på menn. Truse, barn som har Spider-Man-ting på truse. Greit. Voksne menn I truse med sånn liten lomme på, eller stakk. Det ikke lomme. Det ikke lomme, det for at du skal, altså penis skal ut og gjennom men og så ut. Men dere gjør jo ikke det, dere har jo ikke tid, dere jo sånn, samme, lemper ut. Ja, vi kunne Cecilie, hatt lomme. Trodde det var lomme du, når folk har sagt deg så, kom og stikk fingeren opp I lomma mi. Jeg har noe som sitter fast I lomma mi. Ja. Thomas, hva sover du I? Hva sover dere to guttene I? Jeg må innrømme at faktisk I scenen vanligvis I alle år har sovet I boksershorts, som Steinar. Nå har jeg faktisk kjøpt meg pyjamas. Det litt sånn mannekroppen over 40. Pyjamas, det hører kanskje med litt sånn piperøyking. Ikke, søvn, ikke på senga selvsagt, for det livsfarlig å pipe på senga. Hva tror dere norske folk foretrekker å ha på seg når de sover? Kun overdel, skal vi gå for kun overdel? De som sover bare kun overdel. Altså, det her mye meninger. Altså, kvinner som sover I bare t-skjorte og ingenting den til, det sexy. Menn som sover bare I t-skjorte og ingenting den til. Da du rømt fra institusjon. Ja, de fulle eller rømt fra institusjon. Ellers de eventuelt underlivsopp, eventuelt full og underlivsopp og rømt fra institusjon. Og hva med de guttene? Og det verste jeg vet, det kanskje på treningssenter hvor folk tar på seg Her nakne, det greit. Det ikke noe problem med nakne menn, men så tar de på seg skjorte og slips og ikke ja. Tar på truse. Mm. Og så tenkte jeg på truse. Nei, da tar jeg sokker. Ja. Det greit, liksom børsmegler på Elixia på Skøyen. Få på deg underbuksa først, og din rass. På skolen så kledde jeg meg alltid på alt først, til og med ranseren og lua våtter. Du populær du alle. Har dere det sånn at når dere bare har overdel ikke noe nytt, så får dere imme lyst til å gjøre sånn? Det var veldig lyst til å være det. Ok, dere går for truse. Ja, vi går for truse. Gode gamle truse. Ja, vi må gå for truse, vi ja. La oss se på svaret da, hva de fleste nordmenn liker å sove I. Her blir det et res. Der tappte overdel. Der tappte overdel. Og kun underbukset, det et poeng til hver dag. Kjempebra. Hvis jeg tar utgangspunkt I de som ikke har på seg noe om natten, så skal dere prøve å gjette I hvilken av disse fire undergruppene det vanligst å sove naken om natten. Det folk som bor på Vestlandet, Senterpartivelgere, menn eller personer under 30 år? Hvor det flest? Jeg tenker jo altså, de som sover naken, Senterpartivelgerne, jeg tenker liksom at de ser nok jur og spener på dagtid, at de skal liksom ha noe med det å gjøre på natta også. Nei. Men nok ganske glad I å være nakne, og det mange menn som single, mange menn som fulle. Det grisete folket, som det ofte kaller det. Ja, det grisete folket. Jeg setter en knapp på menn. Jeg tenker jo sånn, jeg tenker på, liksom på pung og sånn da. Holde ting på plass, og yngre folk har jo da på en måte et skrotum som sitter relativt tett inntil kroppen. Ja. Men når man blir eldre, så vil jo denne posen vil jo bli lengre og lengre, og det sånn, gamle folk, det sånn, jeg tror de sover med truse, for det så irriterende å sove naken, for plutselig når du våkner om morgenen, så ligger pungen på gulvet. Så at man har pakker inn, og så tar på det truse, altså... Tror vi. Så dere går for folk under 30 år. La oss se på da, hvor det flest som sover nakne om natta. Og der tappte Senterpartivelgere, men hva med personen? Og det menn, og det poeng til Bård og Thomas. I
sin sang Back to the 80s så oppfordret den norske rocketeatergruppa Tramteater oss til å la fortida være I fred. Du kan lære av det som har skjedd og som var en gang, men bruk det ikke som et refreng I en trøstesang. La fortida være I fred, la 80-åra komme, det de du kan gjøre noe med. Husker det. Kul låt. Litt gammel sang kanskje fra 1980, men stadig like aktuell. Og nå skal vi trosse Tramteatrets oppfordring og hente frem denne tingen her fra fortiden og spørre Hva ble denne brukt til? Yes. Mm. Det, det er gøy at du viser den frem, for det jeg som har tatt med, for det jo ta-med-dag her I dag, hvor man kan ta med noe som man stolt av. Så det jeg har tatt med faktisk intranettet til NRK 3. For tauet her går gjennom alle kontorene, og så det et sånt nøkkesystem. Altså, man nøkker en gang, så betyr det, skal vi spise lunsj snart? Så nøkker du to ganger, så betyr det, skal vi sette oss ut på trammen og drekke litt sprit? Og nøkker du tre ganger, så det, jeg tror jeg drar hjem og tar en blund, ses om et par uker. Men det en vev? Vev? Det ikke en vev. Det ikke en vev. Nei, men at det noe sånn hekle og styr. Ja, du kan vise hvordan det ble brukt. Ja, det kan jeg. Ja. Vær forsiktig med den. Yes, satans. Den gammel. Ja, ikke sant? Så her. Tok man den. Og så la du den platte her. Ja, sånn, ja. Ja, så. Så kan du ta korssting og kryssting og det du måtte. Altså, jeg litt sånn spent på, jeg har lyst til å smake litt på den. Ja, smak på den. Det da. Og hva sier smaken da? Faktisk litt salt. Du, der du inne på noe, kamerat. Det svette. Nei, det helt riktig, Steinar. Folk bør smake på mer ting. Ja. Jeg har aldri vært redd for å smake på ting. Munnen Når du på museum, Steinar, og ikke du vet hva ting vil du da slikke på det? Så frem til ikke et monter, ja. Ja, så, du kan men, jeg forsikre en monter, så slikker du på det. Jeg slikker ikke på monter, det skjønner jeg ikke noe vits I. Hvis det ikke en utstilling av gamle monter, da. Hvis det en monterutstilling. Da det lurt. Ja. Dette nemlig en fartsmåler, skal jeg vise hvordan det blir brukt. Du går ikke på Holocaust-museet og driver og slikker på det. Jeg må ikke, Steinar. På tauet så det festet en del knuter, eller da knop, som et annet ord for knuter, med cirka 15 meters mellomrom. Tauet ble da firt ut I vannet, mens båten var I fart, og en sto med timeglass da, og etter 30 sekunder så ble det ropt Stopp! Så stoppet man, dro tauet inn igjen, så man mange knuter da, eller knop, som hadde rullet ut på 30 sekunder. Var det for eksempel fire knuter som ble firt ut, hadde man en fart på fire knop. Ja. Så det rett og slett, den lille tassen her rett og slett en knop. Knop? Det en knop. Det rett og slett en knop. Saklig. Ja. Så, men dette med at man på sjøen så opererer man jo med knop I stedet for kilometer I timen. Hvorfor driver det maritime liv har sine egne system på alt? Fordi, jeg har alltid tenkt at det sånn for å et sånn herskesystem for å herse med førstereisegutter. Landkrabber. Landkrabber, for det liksom, du babo for dørken til styrbo for inngang til byssa, ligger en båtsmannshake, gidder å komme det opp på fem straks på fire knop. Ja, og de tar et manuelt yrke og pøser på med masse fancy ord. Ja. Litt sånn der, jeg ikke vaskehjelp, jeg linoleumsterapeut. Ok, til slutt så skal dere få en enkel huskeregel for å huske forholdet mellom knop og kilometer I timen. Den sånn. Ikke vær en idiot I svart trikot som elsker pantomimen. Husk heller at en knop lik 1,852 kilometer I timen. Det handler om ting som oppfører seg på uventede måter. Litt sånn som når kjæresten din for eksempel kommer hjem på søndagsmorgen veldig tidlig, har vært på fest, veldig bustete på håret, og plutselig kjemperar og løper rett inn I dusjen, og jeg hører at du får masse sms'er, og jeg kan ikke snakke, jeg må snakke, jeg kan ikke snakke, Harald hører, og kvinnfolk, de noe for seg selv. De. Det skal være sikkert. Her har jeg en flaske med helt vanlig mineralvann med kullsyre, som jeg heller opp I kolben her. Og her, skjønner dere, har jeg noe tørket frukt, som mange barn trodde var godteri, helt til de oppdaget at foreldrene lurte dem. Les rosiner. Men, se nå! Følg nøye med nå hva som skjer når jeg putter opp I. Dere klare? Det kommer kanin opp eller et eller annet. Se nå. Først blir det masse brus og rot. Oi! Og så, ikke oi igjennom, men se, det går opp, og så går det. Ha! Se, det går opp. Følg på den rosinen der, for eksempel. Det går opp der, og så går det ned. Ha!
Dette jo galenskaper, da. Det der NRK3-versjonen av Breaking Bad. Nei, men de bouncer. Det jo full party i Ferjesen. Ja, se på rosinene. Først går de opp, og så går de vi ned igjen. Ser det, og så tenker du, nå har de gått ned på siste gang. Å nei da. De kuler den på bånd, og så går de opp igjen. Ja, det går opp igjen. Se den klumpen der som går opp. Ja. Og så går de ned igjen en gang. Ja, det, jeg hadde egentlig holdt på. Det jo det, det morsomste jeg har sett noen gjøre med rosiner. Men vent, jeg må bare tenke det. Jeg tror det det morsomste jeg har sett noen gjøre med rosiner. Jeg kan dø, jeg nå. Jeg har sett dette. Hva skal du med? Du har opplevd alt når du har sett dette. Kan du prøve å drikke det? Ja, kan jeg godt. Men ikke gjør dette hjemme, folkens. Kommer det rosin? Ja, da kommer det. Ta mer rosin, da. Jeg synes Faris litt sterkt, jeg. Ja, det faktisk. Det bruser i nesa. Det bruser, ja. Litt blanke øynene. Ja. Nå sitter opplysningskontoret for rosiner og gnir seg henne. Men det er et litt opplysningskontor for. Ja, det er for rosiner. Det er det ikke. Rosiner og tørket kjøtt. Ja. Opplysningskontor for rosiner, du snakker med Inga. Ja, det er tørket rua. Ja. Det er stort sett det de svarer på, ikke? Det må jo være disse, denne kultsyren, ja, og disse boblene da, som gjør at jeg ser at de boblene også går oppover. Kan de ta følge med boblene, liksom? De slår følge med boblene. Kan jeg sitte på med deg, kjære boblene? Så går de opp. Og så går de ned. Hvorfor går de ned igjen da? Da sprekker bobla. Og så går de ned og tar følge med noen nye bobler opp. Cecilie, du som var så dårlig fysikk. Jeg var helt elendig, men hadde vi fått sånne oppgaver, så hadde jeg i hvert fall fulgt med. Men du hadde ikke skjønt noe, da hadde jeg fulgt med. Jeg hadde ikke skjønt noe. Da stirrer jeg på det med en sikler rant, ja. Men det jo boblene, som Bård sier, ja, som tar de med opp. Ja. Og så velger de å gå ned igjen. Men, ja, men det må jo være noe med at det er noen rynker i rosinene, at boblene fylles opp inn i rynkene eller noe sånt. Så kunne man gjort dette her hvis du hadde tøyenbadet fullt av Farris og kastet gamle folk uti, så ville de gått opp og ned. Ville det skjønt? Ja. Det jo, altså, det jo TV2-konsept. Det jo TV2. Skal vi putte gamle folk i tøyenbadet med fullt av Farris? Det bare gamle kjendiser. Ok, men dere sverger til rynkene, at det rynkene som er årsaken. Nei, rynkene og boblene. Sammen? Ja. Ut fra hvilket prinsipp da, rynke pluss bobler? De ser jo, det fester seg jo. Ja, men hvorfor? Hvorfor? Ja, men fordi de liker det. Vårt lag tror at du har trent opp disse rosinene. Gratulerer, Harald. Du har laget et rosintivoli. Det er endelig noe å falle tilbake på når komikerkarrieren på hell. Det vil si for cirka 3-4 år siden. Okay. Reise, kom og se, Harald, jeg er med rosinene. Ja. Reiser du i dag i Florø. Ja. Etter hvert blir mer og mer kynisk og sliten. Er det noe farlig, så er det noe rosiner. Er du fornøyd, folkens? Ok, nå skal jeg forklare hva som skjer. Inni her så er det da ustabile bindinger mellom da... Det var noe av det vi sa. Nei, det sa dere ikke der. Vannmolekyler, ikke sant? H2O, og gassen da, karbondioksid, CO2. Mm. Og disse bindingene ser vi, de brytes jo hele tiden av seg selv, sånn at CO2-en da frigjøres hele tiden. Derfor så dukker det opp sånn CO2-bobler midt inn i vannet absolutt hele tiden. Men når rosinen kommer opp i, la oss si hodet mitt av rosinen da, så har rosinen så mange rynker og kriker og kroker, lat som jeg har det egentlig ikke. At denne prosessen går enda fortere, CO2 frigjør seg fra H2, fester seg til rosinen, det dannes flere gassbobler, vokser, rosinen blir lettere, flyter opp, der sprekker boblet. Og rosinen synker ned igjen. Hæ? Det poeng til dere to, mine damer og herrer. Jeg gir dere poeng. Kjempebra! Vil dere høre om den største registrerte farrisboblen i historien? Ja! Altså, fortell om det! Den oppsto i Lake Nyos i Kamerun. Denne innsjøen ligger i et vulkansk område hvor CO2 hele tiden siver ut i vannet. Og i 1986 så ble det dannet en enorm CO2-boble som steg til overflaten. Boblen sprakk. Og fordi CO2 er tyngre enn luft, så fløt en sånn usynlig sky av 1,6 millioner tonn CO2 nedover langs bakken, nedover en dal, drepte 1700 mennesker og 3000 kyr. Saklig. Det er verdens største farrisboble, folkens. Da skjønner jeg hvorfor farris ikke var så populært i Kamerun. Imsdal derimot, kjempepopulært. Ja. Men det som var, når folk kom dit da, etter at denne CO2-bølgen hadde gått nedover dalen, så var altså alt dødt. Det som gjorde mest inntrykk på forskerne ved siden av at døde folk, at insektene også var døde. Hæ? For noen kalde forskere. Ja, det var det. Se på det mennesket, men se på den bildet. Ja.
Og da, da ble en liten tår I øyekroken på han ene. Ja. Doktor Spindler. Men tror ikke du de synes det var litt deilig å få fluefri en dag? Slippe at de liksom seiler rundt hodet hele dagen. Men det jo vanskelig. Da blir det vanskelig for bistandsorganisasjoner, for de avhenger fluer til fjeset på folk for at folk skal gi penger, ikke sant? CO2, karbondioksid. Kjært barn har jaggu mange navn. I dette tilfellet bare to navn. Det ganske kult at det to navn, da. Boken Bekjennelser, som ble skrevet på slutten av 300-tallet etter Kristus, så skrev filosofen Augustin at erkebiskopen av Milano leste på en ny og underlig måte. Hva var det ved lesingen til erkebiskopen som Augustin ble så fascinert av? Han leste mellom linjene. Han har ikke blitt lest mellom linjene før. Han leste ironisk, var første ironiker. Han leste Snømannen av Jon Nesbø 1700 år før den ble utgitt, og det ganske fascinerende. Det ganske unikt. Han skumleste. Ja, men du inne på noe der han leste på en helt spesiell måte. Å ja, for han var den første som slikket seg på fingeren. Han skulle... Å, se, Augustin slikket seg på fingeren, han skal blå! For før det så sto han for bare å slure og fikk aldri blå. Han var den første som brukte fingeren til å følge, hvor folk bare, herregud, tenk... Han pekade på bokstavene, sa det. Ja. Han var den første av djevelen. Han var den første av filosofene til å dra seg skjegget ettertenksomt mens han leste. Det mange fine forslag. Det merkelige Augustin så for første gang var en som leste inni seg. Da han leste, skriver Augustin, for øynene nedover sidene, men stemme og tunge hvilte. For det vanlige var å lese høyt. Ja, det var ikke noe først på 900-tallet, så ble det vanlig å lese inni seg. Det må jo ha vært ganske slitsomt på lesesaler da, på 800-tallet. Ja, her står det skrevet alle. Ja. Hvorfor gjorde de det? Jo, alt var skrevet på latin. Så da måtte de dekode det. Og bare store bokstaver, så var det litt vanskelig å få med seg de snirkelige bokstavene, hva som egentlig sto der. Og de hadde så revet fonter på den tiden. Ja, de hadde... Bare Times and Roman, da. Ja. Det må jo ha vært noen som leste inni seg i smug. Altså, jeg kan si at alle leste drithøyt, det tror jeg ikke noe på. Det var så mumlete. Det var ganske stemningsfullt inne i klosteret, du ser det for deg. Ja, jeg ser absolutt for meg. Ifølge PISA, som et internasjonalt prosjekt, hvor de måler 15-åringers leseferdigheter, norske 15-åringer ganske dårlige til å lese. Men vi på verdenstoppen i å lese... Norsk, som det klart viktigste. Du kommer ikke noen vei hvis du ikke kan norsk, vet du. Så dette går så bra, folkens. Nå skal vi få se en ordsky. Vi har fått Norstat til å stille det norske folkets spørsmål, og jo oftere folk har svart noe, jo større bokstaver. Hva har vi spurt om her? Ja. Hvis tyskerne hadde kommet nå, hvem hadde da blitt nazister? Ja, det er jeg litt enig i. Ja, men jeg er litt enig. Hvem hadde blitt statsminister, sier? Ja. Hvordan har regjeringen sett ut med... Ja. De har ikke vanlige jobber, og så er de likevel grinete. Du var inne på... Det surpumper. Ja. Surpumper? Ja. Ja, det var du som sa det. Du sa grinete. Det vi har spurt om her er hvilken kjent norsk person... som ikke politiker, tenker du på som mest sur og negativ. Det blir dere som får det penger, altså. Folk mener at menn de sureste. Dette jo for meg en ny viten. Ja, men, jeg synes vi kvinner surere. Ja, men det så rart, for media, TV og radio fullt av bare blide damer. Ja. Ja, det mens det jo millioner av sure kjæringer der ute. Mm. Det vet vi jo, som du har helt rett i det. Og vi møter dem hver dag på foreldremøter, på busser og trikker og hva. Men de slipper ikke til i media. De får ikke... Hvorfor slipper ikke sure damer? Nå sure kjæringer bare sure gubber som er i media. Dette kvinnediskrimineringen. Ja, jeg mener med unntak av et par av folk her. Det altså, jeg har teori om at i England eller Frankrike så kan du være kjip og negativ, mens allikevel blir folkehelt. Det ikke så mange i Norge som greier. Kanskje Hellstrøm, kanskje Rekdal. Og det norske TV-publikum litt barnslig, for de sånn, og se på han mannen på TV som smiler. Han veldig fin og god inni seg, han smiler. Men det skal jeg si dere, folkens. Jeg kjenner veldig mange kjendiser. De som smiler mest, psykopater. Og jeg vil ikke si, må jeg nevne navn? Du gjerne nevne navn. Hvem som den største psykopaten i Norge? Ikke nevne noen navn, det ikke vits å nevne noen navn. Tåler dere sannheten?
Tåler dere sannheten? Ja. Vet du den største psykopaten i Kjendis-Norge er? Nei. Halvdan Sivertsen. For han er så blodig og god og labbetuss og der også, men det er det der, når ingen er så god som du da, det handler jo om at den da, når han får klinet til kona, ingen er så god som du da. Nei, jeg handler den om det? Ja. Så her, her må norske folk vokse opp litt og se sannheten i øynene. Ok da, men det er jo, vi liker jo best blie folk, men er det ikke blant en fordel, og er du mye sur, Cecilie? Jeg er veldig mye sur, altså jeg er veldig kort lunte, og jeg blir sinnet og fort sur. Ja, hva er det som gjør deg sur da? Folk gjør meg sur. Hva er det folk gjør gærent? Folk gjør mye gærent, skal inn på trikken, folk presser på, i stedet for å slippe folk ut først der, noe vi alle kjenner oss igjen i. Og da tror jeg tenker at de er teite. Men jeg sier ting høyt. Så jeg sier sånn, ja, jeg er førstemann inn! Altså, jeg slenger ut. Det er litt sånn. Det er det jeg har hørt før. Du er ganske litt av, så jeg blant jeg går på trikken og trenger meg frem, så hører jeg, ja, så ja, du trenger deg frem! Hvor kommer den stemmen fra? Ingen, for jeg er jo nede ved rumpetaskene. Rumpetaskene, ja. Ja, vi henger på. Men så altså, det finnes psykologiske studier som viser at de som er mye sure og negative faktisk har noen fordeler. Hvilke da, tror dere? Det er spesielt for folk som er sure og litt skummel og mørke. De blir så godt likt, sånn som Kristoffer Schau som vi jobbet med. Har folk trodde han var så kjip, så bare Kristoffer Schau tok opp et nøkkelknippe, så var folk, Kristoffer Schau, veldig ordentlig type. Det er sant, de har så mye å gå på. Fordi du er snill hele livet og gjør en dårlig ting. Det var det jeg visste, det er skikkelig møkkakjæring. Det lønner seg å være litt kjip, få litt kjipt rykte. Og så er det fordelene er at folk som er kjipe, de ordner alltid opp på folk. Hvis du kommer til flyplassen da, eller du flyr til Gran Canaria, trivelig plass. Kommer til Gran Canaria, får et dårlig hotellrom. Hvis du er sånn, åh du, dette her, nå er jeg på reise med datteren min, og det rommet er veldig lite, sånn, I'm sorry, I cannot help you. De snakker indisk i resepsjonen. Men hvis du er sånn der surmegge, excuse me, but my room is too small, it wasn't like this, then I booked it online. Da, ikke sant? Da blir de stressa, og så, yes, we have a suite for you here, madam, it's very nice. Så ordner de. Så ditt svar er på en måte at sure folk kommer lenger, for de setter krav. Sure folk får igjen penger, de får større svitter, de ordner seg ting, fordi de, ikke sant? Så skal du opp og frem i livet være sur som en potte. Det er filosofien her. Ja, men det er vel noe i det. Altså, studier har vist at positive folk er mer kreative og fleksible og selvfølgelig bedre å samarbeide med. Men sure, pessimistiske folk, de har bedre virkelighetsorientering og er nøyere og mer detaljorienterte. Så jeg kan ikke gi noen poeng her. Beklager! Vi har kommet nærmere enn nærmest begynnelsens treige tremenning, nemlig slutten. Og det betyr at Bård og Thomas, dere er det tapende laget. Dere må på fest om vi kan snakke om vitenskap. Mens dere, Steinar og Sess, dere skal være med å synge en sang sammen med meg. Og hvor man kan lære alle planetene i solsystemet. Kom hit! Først kommer Merkur, den planeten er fuss. Run, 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 run. Etter det kommer jo så klart Venus. Run, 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 run. Åh, hva kommer det så? Åh, hvem er det nå? Åh, med sus og dus. Jorda vår som kalles Tellus. Kom frem og syng dere, så vi er tilbake om en uke. Da kommer Tore Sagen, Pernille Sørensen, Egil Egeberg. Etter jorda kommer røde mars. Altså, er det noe funken av saken?